Hei og velkommen tilbake til en splitter ny video på kanalen. Takk for at du fant veien hit. I dag så er det endelig en ny episode i serien Norsk Gamers sin simulator verden. Jeg beklager at jeg ikke har laget noen flere videoer på denne her, serien, ja. For at jeg har bare ventet til at jeg har funnet et simulatorspill å spille, og det har tatt veldig, veldig lang tid, så nå er det det, og det et simulatorspill-serie som jeg har på kanalen, der jeg spiller simulatorspill, der dere ser min simulatorspill-verden. Og nå så er det Firefighter Simulator The Squad, der du er en brandmann, og skal liksom gjøre masse forskjellige oppdrag. Det er den 2020-versjonen, for at det er den siste som kom ut, og så er det den som er den beste brandmannssimulatorspillet. Så spiller vi gjennom hele oppdraget her i dag. Hvis du vil at jeg skal gjøre hele oppdraget her i en annen video, så kan jeg prøve å få til det. Jeg har ikke klart å gjort den oppdraget der før da. Jeg spilte litt bare for å lære meg knappene og litt forskjellige sånt da. Da starter vi. Ser dere hvem vi har med oss? Ja, jeg har bare den. Man kan spille flere som vil. Flere spillere da, hvis du har lyst til det. Så hvis du vet om noen simulatorspill som du tenker om rart å sette meg spill i serien her, Norsk Gamers sin simulatorverden, så bare skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å få sett på det, og så skal jeg kanskje lage en video på det hvis jeg synes det ser artig ut og får lyst til å ordne en video på det her. Det er ikke en serie som er ferdig hvis dere har trodd det, det er en serie som går en stund til, men det kommer kanskje til å bli sånn lenge mellom, jeg vet ikke hvor lang tid mellom det er ferdig på sånn. Nå driver vi å kjøre til der du brønn ned, så snakkes vi når jeg er frem til posten vi skal være på. Da var vi frem til posten vi skal være på. Så det kjøres ut som at vi skal ta oss og redde noen fra brønnen. Jeg må finne vei til vi trenger å åpne dørene. Det er vanskelig å finne ting vi trenger å åpne dørene. Hey, Chief! Don't forget we got victims in there! Sånn, da fikk vi tatt med han ut, og så skal vi legge den på sykebåret til sykebiler, så de får kjørt til sykehuset og får sjekke på den. Jeg sjekker på en person her, en dame med drømmen. Nå skal vi slukke framåt da. Det er sånn vi skal gjøre av strømmen. Sånn, nå skal vi slukke framåt. Det tok sitt tid, det er faktisk. Går det lenger inn? Går det ikke lenger inn, faktisk. Så er det et spill som tar et ganske lang tid å bli ferdig med oppdraget, så det er litt som et kamp. Håper du koser deg med videoen her, og så skriver du om kontaktet. Hvis du vet om et spill, du har lyst til å se om et spill i Norsk Gamers simulatorspill, et simulatorspill. Hvis du ser om et spill, og en scene her. Det er ganske nytt
ikke så godt til spillet kom ut i fjor. Gjør det. Så ja. Sånn gjennom spillet her da, du skal liksom, gjøre oppdrag som sagt med brønn, og så skal du liksom slå flammer og redde folk fra hus og bygninger og... Det er ganske artig spill egentlig, synes jeg. Da nærmer vi oss mot hele brønnen i stua her. Det er noe sted ute. Da var jeg ferdig med det oppdraget. Så da ser jeg bare et stopp for å se på denne videoen. Du skal abonner og like, trykk på varsel, klikk på alle varslene hvis du likte dagens video. Og så snakkes vi i neste episode av Norsk Gamer sin simulatorverden, eller noe annet som kommer på navnet. Ha en riktig god dag. Ha det bra.